Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på julekalenderen. Yes, da en ny dag, og jeg kan fortelle dere som så at det ligger fortsatt snø. Så det vi skal gjøre nå i starten i dag, det at før en vi fær bort til en Mr. Nisse, det har vi tid til, for klokka ikke mer enn 6:05 i dag. Så skal vi få bort litt med snø, har jeg tenkt. Fordi at ja, det ikke så mye snø her, men det greit å bare komme av pitt litt asjer i hvert fall. Så det startoppgaven vår i dag. Og da driver jeg fortsatt å tenke på at jeg pratet på i sted, så det for jeg dømmer det snøblokkantene, men det tror jeg med skrinlegg deg. Fordi at ja, det jo slik da at det vil komme og gå litt, og da er det greit at det ikke evig sitter og blir furt over at snøplokkantene mine blir reisende bort. Så da skal vi i hvert fall ta garn, og så skal vi ta ned til vegen, og så skal vi reise bort igjen. Så da, i gang med snøfrysing. Da får vi kanskje ta oss og prøve å ta inn noe inngangsdøret med, da, etter dragen på noe vi skal drive på. Det kan vi jo ta eventuelt med deres skuffa, må jeg tenke meg om. Ja, når vi sitter her nå og brøyter snø, så håper jeg at det faktisk er så viktig at vi brøyter litt med snø, at det har kommet og at jula begynner å nemme seg kvitt. Nå er vi jo allerede på 4. desember, fy flate når rusler og går. Så nå er det i dag offentlig 20 dager til jul, og jeg gleder meg. Julemat og familie. Det var nesten så det ikke ble tatt mer taksjekk på den garasjen. Som jeg har vært så voldsomt flink til å bruke. Halv åtte, jeg må passe på tida, altså. Jeg kan kanskje enda at den litt opptatt selv i dag, men aldri vært. Så skal vi ta framfor døret, det er viktig. Så hva tror du vi gjør det sånn der? Se på det der du, man føltes det ut som Nissi nå. Der vet du. Denne der kan vi lage snømann på, eller så kan vi bygge snøborgen i der når det blir stort nok. Hvis det blir mye fremover. Skal vi ta vegen, jeg får ta litt i cabbyene, ikke bare sikta utenfor. Sånn, denne pressen. Vi da et drag opp, og så skal vi finne frem snøskutter. Det gleder jeg meg til da, litt snøskutterkjøring. Det blir bra bakhus, ja, det blir det. Det er utrolig hvor fint den snøfrøsen der, for se på farten med den, med helt 30 km i timen med snøfrøs. Det hadde ikke tørt i virkeligheten, for å si det sånn. Venga til alt som er på denne frøsen. Sånn. Og gjøre litt av kolbøtte med den traktoren som ikke har traktor. Jeg lurer på hvem som brøyter i byen, ja. Det skulle være interessant. Oi, se på fint det er utover da, folkens. Ser det lys her, og folk har begynt å stå opp. Kjempebra. Skal vi snu ned på det her? Ja, kanskje vi skal ta oss og sette på noe varsling når vi skal drive oss nu i vegen. Noe lys oppe av sanden enn du har heller. Kanskje den ligger og søv. Kanskje den er trøtt og leter inn etter alt som skjedde. Ja, den er så hemmelig, jeg spør. Den vil jo ikke fortelle deg om noe som helst.
Så jeg blir jo nysgjerrig. Kanskje om jeg skulle spørre den hvordan det egentlig har det, og hvor eventuelt nissekjæring og slik det her. Ja, da kanskje det blir lurt å gjøre. Men da, jeg skal bare ta oss på venga denne her siste turen opp bakken, og så skal jeg finne fram snøskuteren, og så skal vi få kjørt en tur bort til ham. Så da bare se oss med snart. Så her, folkens. Vi må se her da. Vi må få liv inn. Men vi starter da. Kom igjen. Han er da så tung den har snostarten med da. Nå. Det er det som er galt her. Hvis man gjør noe sparket. Åh, jeg hadde ikke på med sko med vernetå i dag. Nå da. Der ja. Det hender å hjelpe med et rævspark. Hva så da? Dette her er jeg litt sånn skeptisk på. Jeg skal kjøre snøskuter, og dette her kommer til å gå så himla gale. Kanskje jeg skal ta oss og springe inn, og så få på meg hjelmen. Jeg skal ta oss og gjøre det, slik at vi har litt sikkerhet når vi er ute og kjører. Sånn! Da har vi hjelm, så da er vi i hvert fall sikret knollen. Sikret det egg head. Nei, men det må han passe på. Han må ha sikkerheten når han driver å kjøre flekke type kjøretøy. Hvor skal vi kjøre henne? Jeg får ødelegge skia litt da med å kjøre over der, og så skal vi jagge med ta, så jeg tror han går bort her. Så her mye fine åpne plater å kjøre på. Åh, det går unna med denne her, ja, 112 kilometer i timen. Husk, Det er flate. Jeg er en tok, slipp gassen. Han har ikke brøyta, det var bra. Da kan vi kjøre vegen altså. Ja. Vi får gi gass i bøtten her, så får vi ikke komme opp til han som en kvitt tornado, for da blir det nok sur på meg hvis jeg kjører sånn gærning inn på garna. Nei, men det er sånn bråker her! Oi! Så de kan dø helikopter, eller? Og det er så drimme, da. Er det noe han der nissen har ordnet meg, tror jeg? Må se her, da. Han var ikke ute i dag. Det er jo øpe inn på lovin. Jaha. Kommer du her da? Åh, det var han, ja. Åh, jeg skvatt. God dag, god dag. God dag. Ja, så ute og kjøre snøskutter du med i dag? Ja, jeg måtte jo prøve denne runde da. Ja. Nå har standet et år, så er det greit for å sjekke den. Ja, jeg håper snøen har mindset å ligge i dag, at det ikke bare plutselig blir stopp på moroa. Jeg må på at snøen blir liggende, så blir det trått å kjøre snøskuter. Ja, flate av et helikopter over, jeg dreier meg. Nei, jo ikke. Nei, jeg bare kjører ned i bakken her, og det var da så lokt at det må du bare så vidt å snøye lov av taket ditt. Ja, det flagg greit over, så jeg... Skal jeg tenke å rive loven min, den? Ja. Tenk om det er noen spionasje. Ikke gøtt, vet jeg. Ja, hva tenker du i dag? Nei, det er greit å få litt oversikt over hvor mange som bor her, og... I forhold til pakke og litt forskjellig. Ja. Er det kjøre litt og titte litt og slik? Ja. Haha. Kjøre snøskutter, da. Ja. Hehe. Yes, det har jeg gledet meg til. Dette har jeg ventet på. Ho, ho, ho. Skal du kjøre fremst ned bakken din, du? I dag når jeg skulle ha liv i snøskuteren min, så måtte jeg jagge meg gjennom et kraftig spark.
Jeg sleit litt med å få i gang min hjemme. Ja, det er vel som du sa i stad, det har stått en stund, så det er vel derfor da. Oh, det er glatt her. Og han kjører hardt, han da. Hvordan blir det for det å brøyte bakken din, da? Det kan bli interessant, tror jeg. Ja. Må få brøyt litt lenger fram. Ja. Så her, ja. Og dette var en fin dag. Det er fint i dag. Sitte og kjøre litt snøskuter. Ja. Skal man bare holde litt for dyr i dag, da? Ja. Ja. Fy flate, hvis jeg hadde kjørt. Hysj, ikke si det. Her burde det da folk. Hvor mange er som bor her, tror du? Nei, vondt ut da. Skal vi se, her er det 1, 2, 3, 4, 5 navn. Så det er 2 voksne og 3 unger. Ja. Vi må se, jeg kanskje skal notere den i her. Vi må se, 5 stykk. Hva slags husnummer er dette her da? 22. 5 stykk på 22. Her er det vel bare en, tror jeg. Her tror jeg det er bare en 2-life. Ja. Tusen for det kan være en her, ja. Det er en eldre mann. Han er veldig trivelig. Ja. Og her, kjenner ni fra før, du? Jeg kjenner ni fra før, ja. Jeg har hatt en del med han, jeg gjør. Ja. Bra, her er det en postkasse borte ved veien. Kommer så... 1, 2, 3. Her bor det 2 voksne, og der har en unge. Det er 3 stykker der. Yes, dette var slags nummerering da. 19. Well, det var voldsomt det hun. Nihihi. 1, 2, 3, 4. Er det 4 her? 4. Dette er nummer 17. Jep. Skal vi ta neste. Hull gass! Kom igjen, nisse! Det blir jo ikke så sent litt å telle noen på neste her, da. Det er jo bare blokk. Ja. Heh, flate. Jeg tror her skal jeg ta et bilde til hele greia. Nå så, det der. Kamera. Sånn. Og sånn. Da har jeg bildet på telefonen min, så kan jeg telle over. Og hvis det er slik at det ikke får tyde av hvor mange det er på hvor plass, så kan jeg bruke for eksempel Google. Ja. Hvis du vet hvor Google er for noe, da. Jeg har hørt om det, men jeg har ikke brukt det noe selv. Nei. Det skulle du ha gjort, vet du. Da blir det lettvint å være nisse. Nei, men i alle land. Skal jeg og Nissin fortsette med å drive og forskuttere litt ut, og så bare se oss med etterpå. Sånn, da har vi parkert i sted, fordi at vi måtte en tur innom og få ut noe mer ark og penne og litt greier. Så det kom mildbær, selvsagt. Så det er vel slik her som det alle andre sted, den har vært i vinteren, den hangler litt før den legger seg ordentlig. Men jeg bare pratet med henne inne på bensinstasjonen, jeg at kan få låne henne opp til S-en. Er du interessert å være med en tur opp til meg i dag, eller få litt grøt og kaffe? Det høres koselig ut. Ja, men da. Skal vi ta og låne bensinstasjonstraktoren, så kan vi ta og reise opp til meg. Låse opp da. Sånn. Nå er det bare å komme inn. Sånn. Tør du dette, Nisse? Så da. Jeg er jo på hjelm da, så jeg har fått verna meg litt i hvert fall. Jeg tenkte etter dine første erfaringer med meg som sjåfør, om det sitter fortsatt at litt skrekkslagenhet. Nei, ganske rolig å ta med ellers, jeg. Ja, men det er bra det.
Nå er det i den forstand at vi har vel, vi klarte vel å gjøre oss nesten ferdige da. Ja. Så det er litt mer research på litt rundt omkring her. Og så er det ja, i hvert fall kartlagt alt slike ting. Og da er det sikkert, jeg vet ikke hvor du tenker det. Er det slik at jeg skal bare med det på noe pakkeproduksjon? Må se litt, men i hvert fall foran da. Tenk at jeg kan få begynt for fullt med det. Ja, nei, men det, det skal man ordne. Jeg vet ikke, bruker du tre og slik lenger enn er det, så du ikke bruker tre? Bruker jeg litt og kort. Noen som vil ha til tre, og noen som vil ha til plastikk. Ja, ja, det er forskjellig. Og hvis det er slik at du skal bruke tre og slik, så skal jeg gladelig hjelpe dem å anskaffe som har material. Og parker den i det her da, som ikke har den midt oppi garn. Sånn. Der. Her bor jeg da. Ja, det vet du jo egentlig da. Du har jo vært her, men... Ja. Ser du, jeg har pyntet til jul. Ja, jeg så det. Så her er det skikkelig utelys og greier. Dette synes jeg ble en trivelig julepynt. Og så selvsagt så har jeg fått julebuske inne da. Ja. Så du får komme meg inn og føle deg som heime. Vi skal bare tata oss litt hjelm og slek med. Åh, det var gøtt å få på seg noe turre klei også. Er du blaut, duen? Nei, litt, men tror du ikke har fort opp at det. Ok. Yes, nei, men da har de, som sagt, vi har gjort en god research i dag. Så nå kan vi planlegge litt da, fremover. Så dette her er bra. Ja, forresten du, Mr. Nisse, se på bildet på veggen der. Hva blir dette her da? Ja, det lurer jeg på. Kanskje det skal være en liten sånn der... at vi teker en liten julegaveutdelning den 24. desember, hvis folk klarer å tippe rettikt på hvem dette er. Så kan vi ta ut en binder som får tilsendt et eller annet lurt, ta med og nissen i kalenderen i 2022. Det hadde vært moro. Så i stedet for å stå og kauke og skrable og bare drive med tull, så skal jeg ordne med mat, og så får vi sitte og prate litt utover kvelden, og så får vi se hvor vi kommer tilbake satt med i morgen, med hva som egentlig blir planen. Så da kan jo egentlig julenissen få lov til å si ha det først, Anna. Ha det bra, folkens. Yes, yes, fram til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!